Jeg går på vei til helvete, forstår du? Før jeg blir frelst. Vet ikke hvem Jesus er, men jeg går. Og så plutselig så blir det åpenbart for meg at jeg er synder. Og jeg bare, wow, jeg er på vei til helvete. Jeg har synda, jeg har hørt. Pappa, tilgi meg. Hva skjedde der? Jeg omvendte meg. Vend om. Den første Jesus prekte om. Vend om fra dine synder. Da går jeg til pappa i himmelen og sier, far, tilgi meg mine synder. Og så ber vi frelsesbønn. Det er fase 1.